Holy macaroni, og velkommen tilbake til en ny episode ifra Norway to Somewhere. Og nå er det landslaget som vi teller. Vi har jo tatt over Tunisia og skal ut da i kvalifisering til VM, til Afrikamesterskapet. Noe utbytte av personalet har vi hatt. Og da mener jeg at han bør få lov til å starte. Ta en sånn hurtig uttak da. Sånn. Sassi, Dudziak, Haddadi, Brann, Shaqiri, Keshrida, Shafri, Sliti, Amor, Layoni. Og Kasari, det er jo han fra Wolverhampton. Får vi oss med her, Koulibaly. Hadde jeg vel egentlig sett for meg på midtbanen her da. Tror vi skal, må vi ha med ekstra keeper. Oi, hvorfor ble det så... Er ikke han her litt, begynner å bli litt i tregeske lager, Jelassi. Vi prøver. Vi får prøve oss. Det er jo ikke, det er ikke vanskeligste motstanderne, men de kommer nok sikkert til å bite litt ordentlig ifra seg. Shaqiri kommer til å spille en 15. kamp. Han er fantastisk. Prestasjoner i toppklass og hele pakka. Mangel på kamp for hvor lenge han holder ut. Han er spilleklar. Oppstår det problemer, så bytter vi. Er ikke større problem enn det. Vi ligger da på topp. Det er Angola som er den største utfordreren. Guyana, de skal være egentlig en grei overkjøring. Kan vi få det til å lukke det vinduet der nå? Sånn. Og det er tydeligvis ikke en grei overføring. Der skårer de allerede etter 3 minutter, 4 minutter. Mbalo. Spiller i Kaas Open. Vi får la det gå litt tid til før vi kjefter på dem. Dette her. Der leder Uganda og Angola også. Angola som vi trodde kanskje var den største motstanderen. Da sier vi krev mer. Haddadi kaster langt inn, blir brytt, og Mbalo kommer alene, og det var bra det ikke ble noe straffe der. Han har gult kort og han midtstopperen. Dudziak, Shaqiri, eller Shaqiri, eller hva det er for noe. Layoni drar seg nedover siden, kan du legge inn? Ja, han gjør det. Åh, der var nesten kasseri. Kom igjen nå, Tunisia. Må vi ta press på litt her. Gå på en smell mot dette laget her. Det går faen. Det går ikke. Guinea ligger høyt oppe, men dette lille landet her, dette bør vi greie å hanskes med. Sliti. Sassi. Sassi setter den. Kanonskudd fra Sassi fra utenfor 16. Vi ser rett i tverliggeren der. Keeperen får ikke tak i en. Kashiri. Ta med seg Sliti, spilleren på tvers, og for første forsøk, Sassi banker til med høyre hånda, rett i golden. Det er vi i hvert fall, har i hvert fall poenget inne. Haddadi, Layoni, hva gjør du? Får han ikke helt med seg, Sassi plukker skapet.
Srafri og Kasri. Kasri. Vabi Kasri. Wolverhampton-spilleren. Skraffri der. Bare, det er fin stikker gjennom der sånn. Vil si det. Da er vi ledelsen. Borte. Og Angola har utlignet mot Uganda også. Da begynner det å bli... Greier vi å holde uavgjort der sånn, så begynner det å se passe safe ut. Må ikke tro at jobben er gjort her. Og der kommer Mbalo igjen. Ja, Brønn ordner den. Begge midtstopperne våre har gult kort nå også. Kasri inn. Kasri tar med seg Shaqiri. Dudziak, hva gjør du? Ja, kommer liksom ikke gjennom. Er det noen som får skutt her til slutt da? Hva gjør du, Lajoni? Får du lagt inn? Får ordnet en corner der. Kasri legger inn. Ingen til å ta ham på hodet. Lajoni henter og tar med seg opp på fjerde rad. Og bestiller to pølser. En hamburger med cola. Lajoni drar seg ned ved siden. Legger inn til Sliti. Og trodde jeg Sassi kom til å sette han igjen her. Skal vi rose dem da, siden vi er på bortebane og leder. Bare ikke dem skårer nå. Det ville jo vært litt typisk. Nanu. Får vi tatt fra han ballene? Neida, Mbalo er igjennom. Og kipperen! Med heldigvis treffe tverlegger og ut. Damen legger ut av Haddadi på venstre siden. Drar seg forbi en. Nei, greide ikke helt å komme seg igjennom. Har vi begge bekka høyt oppe i banen her. Får den ikke ordentlig ut dit, så kan den gå for innlegg. Kasri slår utoverskrudd. Nanu kontrer imot, og er alene med keeper og skyter rett på keeper. Det er bra, damen i mål. Synes jo vi spiller dårlig her nå, altså. Både Kasri og Sassi er litt sure. Nå er rosa. Be dem å få opp fokuset sitt her. Tenk jeg. Nå ble jeg dem jo glad. Så fort jeg holdt kjeft egentlig. Sassi ut til Haddadi. Få den inn da! Men får jeg liksom ikke ballen. Får ikke liksom køla den inn. Og jeg er så redd for de der midtstopperne våre. Koulibaly, han er ikke han veldig tregg. 11, han var ikke så tregg. Så setter Koulibaly inn som midtstopper, og... Da må jeg nesten dra inn venstre bekken her. Har vi noen venstrebekk å sette på? Da er det Dusjak ned. Og da... Hvem kan vi da få på midtbanen? Bratley. Mye... bytter her nå, og vi har fått straffe. Brønn tar den. Midtstopperen banker den inn. Og så bytter vi ut midtstopperne våre for å se. Så vi ikke drar på oss noe flere gule kort bak der.
kan jo egentlig også kanskje ta ut Skafri her oppe. Få inn på Kelfi. Da har vi gjort alle tre byttene. 20 minutter igjen. Kelfi innover skrudd der. Dusiak. Ja, det var egentlig han, de midtstopperne våre. Haddad er venstre, ja, så står han til riktig side. Baratti, Baratli. Henteren. Dusiak. Baratli. Spiller ned på høyre siden. Bekken vår får ikke til å legge inn. Gerso kunne kontra der. Kelfi rett på Mendes. Kelfi utoverskrudd. Nei, får ikke taken altså. Nanu kontrer igjen. Og der er det igjen. Å, skyter Elvis utenfor. Liker ikke de kontringene deres på cornerne. Jeg vil prøve å rope fokus ennå. Det er nydelig. Haddad. Nei, rett rødt kort. Er det du kødde med meg? Da gjør vi bare, drar vi han der ned. Da må vi nok dra Koulibaly. Ja, det var de to jeg hadde, ja. Hvem kan gå inn der, da? Sassi, Bratli. Haddadi er vel han som gikk ut. Sliti har bare en halv stjerne, men det får holde, da. Driver å ødelegge sånn for oss, ja. Da er han ute, da. Ja, da får jo han venstrebekken vår. Dudzia, han får jo da lov til å fortsette, Dudziak, i neste kamp også. Det var vel en som var suspendert nå også, som vi får tilbake. Husker ikke helt navnet på nå. Nei, det var så rare navn. Lajone, Bratali, ute Kasseri, ta med seg Kelfi. Tre minutter igjen. Gesho slår inn. Lajoni plukker opp. Spiller du gjennom han? Nei, greide ikke å spille gjennom på løpet der heller. Kommer Gesho inn og skyter selv. Langt, langt pokker i vold. Vi har 3-1. Vi er ubeseiret så langt i kvalifiseringen. Dette ser ut som skal gå rett vei. Det er perfekt å score på det tidspunktet der. Så Angola greide å snu det de også. Så med en seier her mot Angola, så har vi vel egentlig jeg kan protestere på den. Protesterer på en tofotstakling. Da ses vi mot Uganda i neste episode. Nei, ikke neste episode. Vi ser den nå. Da er vi klare for kampen mot Uganda, og vi har faktisk muligheten da til å sikre oss direkte opprykk. Bare tar lar assistenten min plukke ut laget, så kjører vi på her. Ingen veldig kjente spillere i det her laget, nei.
vi har muligheten til å kvalifisere oss nå. Jeg er sikker på at vi greier å få dere der sånn til. Keshedira, eller hva fanken han heter. Så hvis vi da tar 3 poeng, da kommer vi også på 12, og Uganda har fortsatt bare 3 da. Da er vi sikre. Så blir jo ikke siste runde så spennende, men siden det tar så lang tid, den vinterpausen, så kan det nok hende at vi neste episode blir de 2 siste kampene her, slik at vi kan bli enda litt bedre kjent med laget vårt. Heldigvis er det annullert. Altså, Tunisia er ikke akkurat det beste laget, ser vi. Vi slipper jo inn mye drit her. Oi. Mangler vi? Sliter vi såpass på midtstopperplassen, ja. Da får vi dytte Koulibaly inn der, da. Baratli kommer inn. Vi ser en god kamp av deg. Kom igjen så tidlig, 17 minutter. Jeg tror vi skal kreve mer av dette laget vårt her. Den ble positive til å få større krav på seg. Keshedira, er det hva faen han heter? Lajoni, han har ikke fått det så mye ekstra nå i siste, altså. Skulle ønske å kunne se et innlegg av Lajoni som endte i mål, altså. Altså, ikke direkte, men en assist fra Lajoni burde vi ha. Kelfi, utoverskudd. Lajoni plukker opp, drar seg nedover til siden. Blir tatt, blir straffe. Så der fikk han jo skapt noe med en gang. Og Wolves-spilleren setter han. Wahbi Khazri. Wahbi Khazri. Keeperen er etter, men han kaster jo seg ikke bortover. Han hopper bare egentlig opp og legger seg til siden. Khazri igjen. Salim i målet der. Var raskt nede. Kelfi utoverskudd. Treffer på første solpen. Spill på midten her. Keeper damen plukker opp. Lang ball opp. Åh, Kelfi vinner den. Drar seg ned, legger igjen. Åh, 2 knallharde skuld fra Brattali. Kelfi utoverskudd igjen. Blir ikke noe ut av det der. Pause. Pekfinger. Ikke bli overmodig. Do it the right way, you motherfucking Tunisian. Jeg er så tøff i trynet, vet du. Jeg er veldig, veldig, veldig tøff i trynet. Keshedira. Heter ikke Keshedira, men han ligner litt på det navnet. Keshedira. Spiller greit alle sammen. 6-7. Jeg tar så rose dem litt da, hvis vi ikke slipper inn noe her nå. Sliter. Banker den inn der. Wahbi. Horn.
der og skyter på første. Den skalla karen der. Kom igjen nå. Får vi se. Sassi, Meskin. Vi tar og bytter. La han få litt spilletid. Jeg tror vi tar denne seieren ganske greit. And here we have... Jeg hørte du lagde video. The jump back. Snakk med meg ødelegge. Du får vel at du gjør en ting skjer der. Det klager. Dette ser ut til å gå rimelig greit. Hvis vi skal gjøre noe bytter her, har vi noen å... Vi kan dra inn draggeren på høyre kanten. Men da... Det var egentlig venstrebekken her som trenger hjelp da. Her har vi ingen å sette inn på. Lajoni. Der kan vi sette inn på Schaffer i hvert fall. Da har vi vel fått gjort våre tre bytter. Siste 10 minuttene. Vi går mot en seier. Vi går mot gruppeseier. Vi går mot. Vi har fortsatt to kamper igjen. Vi skal møte Angola. Men... mulighetene skal være store. Så får vi å se neste runde da, om vi greier å ta Angola der. Kanskje igjen, igjennom er det hat-trick-ass denne kampen her. Det er det. Onen. Åh, nære, men not good enough. Da er det vel egentlig bare blåsa dommer. Det er jo ikke noe å hente her. Vi leder jo 3-0. Det er over overtid. Onen er igjennom. Mister ballen igjen. Schaffer spiller han opp til hun gamle dama øverst på tribunen der. Fikk av pølsa midt i trynet. Der. Hva? Faen? Hva er det? Det er ikke lov å si. Ja, men hva var det du sa? Da, Angola gikk også på... De vant bare 1-0. Sito. Synes de... halter seg fremover. Hat-trick, nøkkeren selvfølgelig. Fantastisk. Bare å skryte han. Vi har kvalifisert oss. Det blir 20. gang Tunisia har deltatt i turneringen. Tunisia har absolutt sett tilbake på noen fine seire. Riktig. Daddy tok titlen i 2. divisjon. Titlen i 2. divisjon med Tunisia i mai. Her har dere et problem. Og kan nå legge det gode arbeidet med Tunisia på et stadig voksende liste. Er det mulig? Men da er det Angola og Guinea-Bissau om hvem som skal vinne. Så jeg vet ikke om det har noe å si. For vi har kvalifisert oss, men har... sluttplasseringen noe å si egentlig. Begge de to plassene går til Afrikamesterskapet. Hvis vi ser på Afrikamesterskapet, kamp om sett til du. Nei, ingen aning. Men tusen takk for at du ser på. Vi ses i neste episode. Ha en god dag, og husk å subscribe, like og kommentere.